skal bare fortsette oppvarmingen. Ikke de første 5-6 rundene her nå. Så gjør vi det veldig rolig. Vi fortsetter å varme opp. Men det er fokus på det med å gå i press, og det å falle av i sikring. Det går opp her, ganske hurtig. Rundt. Få. Kjenner press igjen. Der. Der. Mot på steg. Så kommer det press her. Rundt. Mot på steg. Der. Så rolig tilbake. Ikke noe fort. Og det er helt rolig, så vi kommer i gang. Ok? Ok, kjør. En og en. Bare fortsatt. Fullfør. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Heng på. Bare rolig. Ikke på hælene tilbake. På tærn. På tærn.